Das war schon ein Schrei. I dag er vi på et lite event, og så skal en kar komme innom. Yes sir, hvor er vi? Unisport, lansering av ny landslagsdrakt. Yes sir, hjemme, borte, dette er drakta, det er nice. Det er lansering, det er visst noen surprises, det er visst noen viktige folk som kommer. Er det... Bro, du skal ta den på. Vi ser mer på landslaget. Velkommen til landslaget. Takk. Happy review. Sånn, pop. We poppin'. Takk. Hallo, bro. Går bra? Hallo, Oskar. Agri. Hva Jordan, så... Seff er det første Mike og Erling snakker om med sneakers. Skal jeg bli med? Første runde. Ja. Easy 1. Du har fått gjennom oss. Nå må du vise deg. Hei, han sa gratulerer som om ikke jeg har hatt det for a long, long time. Been here om dag, respectfully. Rolig. Jeg håper på Louis Vuitton sa i dag. Nei, alle skal ut. Bruker deg massiv. Det er tørt da. Det er faen snø og drøyd og alt. Ja, og det var utgangspunkt et event for kids, hvor landslagsstjerner skulle komme og surprise barna. Og velkommen opp på scenen, er det han vi tenkte på? Men moren min kuppa det og fikk autograf av begge. Det er det! Ja. Ja, kom, spis gutta! Stilig den reklamen da, Mike. Åh, det er vår reklame. Hva syns dere gutter? Det er kul da, meget bra. Og vi har også lagd den 3D-renderen. Hva sa du? Vi har også lagd den der. Har du det? Ja. Så er det fet, ass. Jeg har jo ikke laget den der. Ja, og det var surprises høyre-venstre denne vloggen. Jeg var på kode 59, og så kom plutselig... Og hele gjengen kom ut, jo. Hele uget kom ut. De er Gucci, og... Kom og betal. Uff, food classic. Er vi der? Hva gjør du? Gucci! Greit, da. Ja, gratis. Du er nominert for Spellemanns. Ja... For hva da? Vi er nominert til Spellemann, also known as, for Tommy Tommy Music Video. Yay! Michael Rivera Cruz Angeles. Hvordan er det å være nominert? Ja, du vet, det har vært mange år med arbeid her nå, så nå har vi endelig fått lage en musikkvideo som har fått litt anerkjennelse. Det er ordentlig flott. Takk til Ari for Chirag og Thomas Flott som setter inn støte for dette her. Bro, det er liksom jeg som er videomannen. Hvis vi vinner, så skal jeg stage dive fra scenen. Veldig
når det tørner ut sånn. Ja, men den synes jeg du burde ha, da. Hvis det rett påvekk til... Skjulen da, faen! Åja, det er ikke fra båten. For en stund tilbake så begynte jeg og David å snakke om at jeg måtte stikke innom en av Ballins sine konserter, bare for å se hvordan de holder på. Og de holder på. Og de holder på. Ok, så challengen vi har på Snøtår. I sommer hadde vi basketball. Hvis du treffer, får du 10k. Mens nå er det, du går opp på scenen. Du kan bestemme hvem i bowling du skal chugge mot. Hvis du vinner, 2500. Hvis du vil fortsette, double or nothing. Hvis du vinner, får du 5000. Hvis du taper, så får du 0. Også hvis du vinner 5000, så kan du double or nothing til 10000. Sondre, altså han tar ut pengene. Har blitt ringt av banken sånn 6 ganger. Fordi vi hver konsert, så tar vi ut 10000 kroner. På Finding, så har vi 2 sjanser på 100000 kroner. Han bomma. Se han skal snitcha! Det var morsomt. Åh, sorry. Det er sånn tredje gangen. Jeg visste ikke. Hva skal du gjøre? Takk. Han gjelder i nås. Har du så fancy snapp? Hva er det med snappen din da? Hva da? Hva er fancy? Kan du spinne? Se vloggen. Agri og Mike. Følg deg på YouTube. Takk for at du har oss. Vi har alltid Agri og Mike, bro. Neste beste vlogger. Jeg må si det. Taxi driver, be my shrink for the hour. Leave the meter running. It's rush hour, so take the streets if you want them. Just outrun the demons, could you? He said, Allahu Akbar. I told him, don't curse me. Oh boy, you need prayer. I guess it couldn't hurt me. If it brings me to my knees, it's a bad religion. Du vet den incel-videoen til Simen Velle på TikTok? Hvor han ranter om at det er et fåtall gutter som har tilgang på alle mabene. Jeg vet hvor alle mabene stakka. De er hos Ballin. Mike, hva er det vi gjør her? Mike me sweat, Mike me harder. Jeg kan ikke lage vlog lenger. Det som skjer er at jeg er på NRS. Og Isak har invitert Babi Smøla. Vi som er Smøla da.
Jeg skal være helt ærlig, jeg har ikke noe forhold til Bøbber Smøla fra tidligere. Det eneste referansen til han jeg har er den ene låten hans. Den ene låten hans. Mm. Hat boy. Og han var plutselig i Oslo, og Isak fikk tak i han. Isak fitta han. Fitta til Isak. Du vet, jeg måtte sjekke han opp før jeg kom. Sjekke han opp? Altså, jeg sjekket opp musikken hans. Og jeg trodde, hvordan sjekket du han opp? Var du med? Og Isak fikk tak i han for et lite intervju på National Rap Show. Er han spa-rapper liksom? Han er ikke spa-rapper. Han er morsom, vil jeg si. Men han har ikke rappet nok til å være spa-rapper. Han har ikke vært der på år og dager. Han har sittet i fengsel i 8 år. Han har hentet flus, da. Han har hentet flus, ja. Men hvorfor drev han å sende sånne meldinger til folk, da? Og mens Bøbber Smøla var i Oslo, så skulle han absolutt sende DMs til halve artistene i dette landet for å høre om de ville collabe med han. Han sette til Onkel P også. Har du sett til Onkel P? Men Bali takket nei. Alle takker nei! Men han skulle absolutt bruke år og dag på å komme seg inn i det studio. Han loka meg og Mike i sånn 4 timer. Han prøver å få intervju, siden jeg har vært der cirka klokka 7, mann. Jeg er gammel mann, og hva skjer, bro? De prøver å få han inn i studio. Hvem er det, Agri? Hvem er det vi egentlig skal intervjue? You tell me, bro. Isak, hva venter vi på? Vi venter på at han skal få i seg litt anything can happen. Han skal ha hennesinnen sin, etter at han skal ha vannpause, etter at han skal ha klærpause. Og så nå er han klar snart, han skal bare få i seg litt hennesinn. Dagen til Lil Man her som jobber overtid, ass. Dagen til han som jobber overtid her, mann. Snill gutt, jo. Han ble gæst, ikke sant? Bobby, can I ask you a big question? This little kid is hustling his father. Where he at? Right here. Come here, give me a hug, nigga. You working overtime? Well, don't be coming, don't be acting shy, nigga. Give me a hug, nigga. I'm working overtime! You get money? I'll tell you, mother, when you help their brothers, boy, I'll tell you. Look, at least you got to work, man. I appreciate that, man. I'm sure they showed them the way. Show them the way. Take the shit right here, you heard? That's the belt. Got the little nudie ooties. Got the nudie shooties. Possible so I can touch her down there. Hey. Oh yeah. Hey. Real. We got a legend in here too. Huh? The streets all salute. We got no other than the king himself. Bobby Smurda, how you doing? What's up, baby? I learned the new Norway word too. What's that? Vashed. Vashed. What's up? My name is Bobby Smurda. Vashed, baby. How you doing? And you're not like putting. I better be on that motherfucking album. Bro, this guy, bro. The motherfucking album, motherfucking. I better be on that shit. You're on it. Why you tell me to leave the album? Hva mener du? Er du redd? Alle sammen som har i kamera! Alle sammen som har i kamera! Hva skjer her? Det er hull! Your head to keep moving.
Or let the paranoia haunt you. Peace to fashion police. I wear my heart on my sleeve. Let the runway start. You know the miserable do love company. What do you want from me and my scars? Everybody lack confident. Everybody lack confident. How many times my potential was anonymous? How many times the city making me promises? So I promise this. I love myself. The world is a ghetto because it is.